Vi skal se på en oppgave til, og i denne oppgaven så har vi et barn som aker på en kjelke. Den har akt nedover bakken og kommer ned på et horisontalt underlag. Her så har denne, la oss kalle det jenta, hun har farten 6 meter per sekund, og hun stopper etter 15 meter, så det er 15 meter herfra til hit, og her er da farten 0. Jentas masse med, du kan ta med massen til jenta og kjelken samlet, det er 60 kilo. Vi regner med, hvis vi skulle trenge tyngdeakselerasjonen, så sier vi at den er 10 meter per sekund i annen. Og oppgave A er å finne friksjonsarbeidet. Jeg skal hjelpe deg litt i gang med oppgavene før du får lov å fullføre de selv, og minner om at friksjonsarbeid, eller arbeid som andre krefter gjør, det er lik endring i mekanisk energi. Og her så gjør vi en forenkling. Vi sier at det er ingen andre krefter enn friksjonskraften som gjør et arbeid. Så vi kan bare si at det er friksjonsarbeidet er lik endring i mekanisk energi. Så er det også sånn her at bevegelsen skjer horisontalt, så det er ingen endring i potensiell energi. Vi velger da at potensiell energi er null på dette nivået, så det eneste vi får her er en forandring i kinetisk energi. Og da kan vi skrive opp det. Sluttkinetisk energi er en halv mv i annen. Startkinetisk energi er en halv mv null i annen. Og nå er det jo også sånn at farten v er null, så vi får enkelt og greit bare at friksjonsarbeidet vil være lik minus en halv mv null i annen. Og det var fordi v her er null, for den stopper jo her borte. V er lik null. Så her borte. Ok, så da kan du regne ut, da tror jeg du klarer å regne ut friksjonsarbeidet. Og vi ser at det blir et negativt tall. Det er A. Så her har du fått litt starthjelp til A. Og du skal også få litt starthjelp til B. Friksjonstallet. Da må du først finne friksjonskraften. Og da husker du jo kanskje det at arbeid, det er jo et friksjonsarbeid. Og arbeid kan også finnes på en annen måte. Nemlig kraft ganger vei, og når det er friksjon, så får vi minus R ganger S, fordi det er jo egentlig kraft ganger vei, ganger kosinus til 180 grader, men siden strekningen er den veien, og friksjonskraften virker den veien, så blir vinkelen 180 grader, og da kosinus til 180 grader er minus 1. Så for friksjonsarbeid så har vi denne sammenhengen. Og i tillegg så har vi det at her vil vi også kunne skrive at friksjon er lik friksjonstall ganger normalkraft, og siden det her er et plant underlag, og det ikke er noe akselerasjon opp eller ned, så må normalkraft og tyngdekraft være like store. Og da kan vi i stedet for normalkraft skrive tyngdekraft, og den kan vi skrive som m gange g. Så her har du en sammenheng, hvis vi skriver det opp på nytt da. Friksjonsarbeid er lik minus R gange S, eller er lik minus my M G S. Så utifra den sammenhengen så kan du finne hva friksjonstallet blir. Nå har du oppsettet foran deg, prøv å løse oppgaven, så skal du få en løsning etterpå.